Neste person opp, Petter Aas Brubakk, som administrerende direktør i NHO, og ansvar for mat og drikke. Det ikke noe dårlig jobb å ha. Nei, det kjempefin jobb å ha. Vi har drevet mye med sinnhetsmunterhet når det gjelder de produkter som bidrar til den psykiske helsen i det siste, altså alt som har mye sukker i seg, men jeg tenkte jeg skulle spare meg for å si noe om det. Men bare slutte meg til, for jeg synes det er viktig at den selvtekt bioteknologirådet eventuelt måtte ha gjort seg skyldig, den skal vi tilgi dem raskt og tvert imot anerkjenne, fordi det er en veldig viktig debatt som tas opp, og det er veldig bra at aktører som oss og andre får god tid til å bearbeide et grundig materiale og gi innspill på et sentralt område. Det skal man faktisk ikke undervurdere. Så jeg har også bare lyst til å si i noen stikkordsform at når vi presenterer norsk mat- og drikkenæring, så er vi opptatt av at den er, eller produserer, ren, trygg og bærekraftig produsert mat. Det er et konkurransefortrinn for den industrien, de 1500 bedriftene vi i NHO har gleden av å organisere på i den landbaserte mat, drikke, bionæringen og tjenesteyting til landbruket. Og det er ikke en, hva skal jeg si, det er ikke ren, trygg og bærekraftig, er ikke noe vi har tenkt å forlate. Det er et konkurransefortrinn for denne industrien. Og derfor så i de fire punktene jeg hadde tenkt å berøre i dag, så er nettopp bærekraft det første. Vi er opptatt av at for denne industrien så vil en fortsatt bærekraftig utvikling, bærekraftsperspektivet, være et konkurransefortrinn og helt avgjørende for hvordan vi kan, eller bedriftene kan utvikle seg. Det må også reflekteres i de regelverkene industrien skal forholde seg til. Og vi ser i hvert fall at et dilemma vi må diskutere er at et regelverk som tar sikte på å begrense en uønsket utvikling, også kan kan bremse eller stoppe en ønsket utvikling. Og derfor er vi opptatt av at det er en balanse i det utviklingsarbeidet som vi går inn i. Så er det et stort tema for hele næringen er knyttet til informasjon og merking, og forbrukernes kunnskap og egentlig kapasitet til å ta inn over seg alt produktene ønskes merket med. Vi må i grunnen ikke ha, altså små porsjonspakninger blir det ikke rom for hvis alle merkeønsker skal tas med, og små porsjonspakninger er bra i et folkehelseperspektiv. Så vi må altså ha en merking som når frem. Vi er innforstått med at råvarer og ingredienser utviklet med bruk av genteknologi i noen form må merkes på de ferdige produktene. Men igjen, kravene til merking er nå så store på så mange områder at det er en risiko for at informasjonsmengden simpelthen blir for stor og for uklar. Og det må vi bare ta hensyn til å ha med oss når vi diskuterer hvordan regelverket utformes. Og så tror vi det er viktig at det settes av tilstrekkelig mer ressurser til informasjon, fordi at forbrukerne for å kunne ta informerte valg må forstå hva genteknologi kan bidra med i den maten de spiser. Og derfor er vi opptatt av at vi må unngå at merking for bruk av genteknologi blir noe som forbrukerne oppfatter som farlig, og derigjennom noe som kan skade de ulike merkevarenes omdømme. Og det er selvfølgelig viktig på et så komplekst område som vi snakker om her, at den enkelte bedrift får veiledning for korrekt merking. Det er ikke et ubetydelig spørsmål i vår næring. Så er vi alltid for forskning og bygging av kompetanse, og vi støtter helhjertet Bioteknologirådets anbefaling om å legge til rette for økt forskning og utvikling av kompetansemiljøer i Norge. Og ikke minst for industrien er jo det å ha tilgang til forskningsmiljøer, men også gode kandidater med relevant kompetanse innen genteknologi, avgjørende for at industrien kan utvikle seg i Norge, som er vårt oppdrag. Og helt til slutt, for ikke å skuffe en tidligere finansminister, må selvfølgelig NHO nevne konkurransekraft. Det er naturligvis for oss i en globalt konkurranseutsatt industri viktig at vi har de samme rammevilkårene som andre land. Harmonisering av regelverk med EU er viktig. Enhetlig vilkår for import, eksport og innenlandsbruk er viktig. Og vi trenger altså et innenlands regelverk som gjør det mulig å benytte teknologien
og et enkelt og forståelig og tydelig regelverk. Så skal vi bruke tiden veldig godt frem til 15. mai med å diskutere med våre medlemmer og våre miljøer hva vi skal mene om det gode oppspillet til debatt vi har fått. Jeg har lyst til å avslutte med at Norsk mat- og drikkeindustri har sendt tusenvis av fremragende produkter ut i markedet gjennom de siste årene som har forsvunnet raskt fra hyllene. Vil ikke forbrukerne ha produktene fordi de enten ikke liker dem, eller stoler på dem, eller er usikre på dem, så blir de borte. Og det vil være også et viktig utgangspunkt for oss. Men igjen, en stor anerkjennelse til Bioteknologirådet for å reise en viktig debatt. Tusen takk.